Jeg tenkte, ja, før jeg begynner å stelle meg og gjøre meg klar til dagen og kanskje en tur ned til bygda, ned på kroa for å spise middag, så tenkte jeg å minne på en del saker og ting som, hvor vi som befolkning her oppe i Finnmark ble holdt utenom, og også var ikke betraktet som vanlige nordmenn her i landet. For det første i 1814 så samlet de seg på Eidsvoll, disse Eidsvoll-mennene. Men det var ikke noen fra Finnmark som var der på Eidsvoll i 1814. For vedkommende eller de som skulle til Eidsvoll på den tiden, de nådde ikke fram til den dagen da Eidsvoll-mennene ble samlet på Eidsvoll og skulle vedta grunnloven her i landet, blant annet. Og det var en god del nordmenn, fra, både her fra Finnmark og sør i landet og sånt, som utvandret på 1870-tallet, var det vel noe tidligere, til Russland, til Fiskerhalvøya, og de ble kalt for kola-nordmenn. Vel, det gikk jo greit der. De lærte russerne å fiske og hadde et bra liv og drev med fiske og gjorde det veldig bra, disse kola-nordmennene. Men så kom den russiske revolusjonen og mye endret seg. Det var de som jo hadde kontakt med sitt eget folk her i Norge og sånt. Men da ble noen arrestert og sendt til arbeidsleire og forskjellig sånt, bare for at de hadde kanskje et norsk ukeblad, en norsk avis. Det ble mye mer kontroll med nordmennene, og mange av de kola-nordmennene prøvde å få kontakt med norske myndigheter for å søke hjelp og komme tilbake til hjemlandet igjen. Men den norske myndigheten brydde seg ikke om disse kola-nordmennene, og ville ikke heller hjelpe dem. Så det endte for mange, endte sitt liv i Russland. De ble tvangssendt til Sibir og andre steder i Russland, og mange døde der, og ja, måtte bøte livet. Noen ble skutt, og andre ble torturert, og det var ikke måte på hvordan disse kola-nordmennene ble behandlet, uten at norske myndigheter løftet en finger for å hjelpe dem. Så det var en situasjon. Så kom jo den andre verdenskrig, og man kom til 1944, og det var trussel om evakuering og det hele. Og mange nordmenn hadde jo da lyttet til radio og sånt, de hadde gjemt bort og sånt, og fikk vite at nei, den skulle få hjelp, disse nordmennene, finnmarkingene, oppe i Finnmark. Norske soldater skulle komme for å hjelpe dem, slik at de ikke falt i den elendigheten som tegnet seg med at tyskene begynte å brenne hjemmene, og derfor var det mange som rømte opp til fjells og andre steder og gjemte seg for tyskene i påvente at norske soldater skulle komme fra England og hjelpe dem i nøden. Men så skjedde ikke, det vil si det kom jo etter hvert, men norske soldater, men den kom etter at russerne hadde kommet over grensen og hjulpet nordmennene og fikk jaget tyskerne på flukt. Så enda en gang så sviktet norske myndigheter. Men ikke bare det, det hadde jo vært allerede på slutten av 1800-tallet og kanskje tidligere, og i hvert fall en fornorskningspolitikk som nå er opp til debatt og sånt, men hvor barn nektet å snakke sitt eget morsmål, om det var finsk eller kvensk eller samisk, så skulle det være et språk som ikke skulle tales når barna gikk på skole. Og
Det blir bygget internat der i Finnmark for å samle ungene på et sted slik man hadde kontroll med, ikke minst hvilket språk den språk snakket, for det også ble forbudt etter hvert å snakke sitt morsmål på internatene. Man skulle, alle skulle snakke norsk, og det er vel samme som Fremskrittspartiet i dag står for, at alle skal snakke norsk her i landet, om de kommer fra utlandet eller på andre måter, eller er nordmenn, er samer, kvinner, eller hva de nå måtte være. En annen folkegruppe som også ble forfulgt var jo taterne, eller romanifolket som også noen kaller seg, med at de blir satt for sånn arbeidsleir, den ble puttet inn på barnehjem og forskjellige institusjoner rundt om i Sør-Norge. Og spesielt var det kirken og en sønneprest, på Vestlandet som startet flere forskjellige institusjoner som skulle ta seg av taterungene, som ofte ble tatt mot foreldrenes vilje fra foreldrene for at de skulle fornorske stemme. Så på den måten sviktet jo norske myndigheter en hel folkegruppe, og ikke minst også både samer og kvener og sånt, og den finske innvandringen til Nord-Norge. Man snakket jo om den finske fare, det var jo en trussel, fordi man vet at finnerne var i deltog med russerne og kommunistene der, og på den måten så var også finnerne som var innvandret til Norge en trussel for landet vårt. Vel, det utviklet ikke stoppet jo ikke bare der, men når man leser historien så er jo også en glemt historie, eller i hvert fall lite omtalt, så er det for eksempel de som kjempet under 2. verdenskrig i Narvik. Det er jo en historie som først nå begynner å se dagens lys, og andre som var motstandsfolk her oppe i Nord-Norge, og ikke minst i Finnmark. De som i Kiberg og rundt Øst-Finnmark dro over med båt til Russland og var med og kjempet mot tyskerne sammen med kommunistene i Russland, eller Sovjetunionen som det het den gangen. Den ble jo uglesett, og etter at krigen var over så ble ikke noe heder og ære for dem, og sammen var det jo også med bataljonen i Narvik, som var det siste som kjempet til aller siste før Norge kapitulerte, enda de holdt på å jage tyske soldater over til Sverige, men ble stoppet med det på grunn av at norske myndigheter valgte å kapitulere og ikke kjempe mot tyskerne. Så mye av den nordnorske historien når det gjelder 2. verdenskrig og hvilken innsats de gjorde, det er jo kommet til skyggen av gutter på Skøven og noen andre på Østlandet som drev med sabotasje og vet ikke hva. Men den innsatsen var jo ikke i nærheten av det som faktisk hadde skjedd her oppe i Nord-Norge, til tross for at nesten, i hvert fall i Finnmark, hvert hjem var, hadde bosatt tyskerne der og nazistene der, eller ble tvunget til det. Så satt norske myndigheter nede i London og var skeptiske til holdningen til oss finnmarkinger, på grunn av at vi hadde sluppet inn nazistene innenfor dørstokken hos oss, og mente at det var et svikfull handling uten å ha noe forståelse at befolkningen var jo to eller tre dobbelt som var med nazister oppe i Finnmark, blant annet i Sør-Varanger. Men disse torbedøyekvirige vinter så hadde jo
som vi nevnte, norske myndigheter nede i London lovte at de skulle komme og hjelpe og redde nordmenn fra elendigheten, noe som jo ikke skjedde. De kom etter russerne og hadde så å si ingenting av utstyr eller noe som helst med seg. De var også veldig få, for at engelske myndigheter hadde tenkt dem å sende så mange over via Russland og inn mot Norge i Sør-Varanger og Kirkenes. Men da hadde jo alle russerne vært og gjort jobben sin og jaget nazi-tyske landmenn på flukt ut av Finnmark. Og de stoppet ved Tana Bru, var det vel. Mens tyskerne jaget både nordmenn og de som de fant på veien og brente alt som var å brenne. Og vel, og det på mange måter var det siste som skjedde i negativ retning, så bør vi bare tenke på det og minnes om det, hvordan vi er blitt behandlet her oppe av gode nordmenn i hovedstaden vår, på Stortinget og i regjering i generasjoner, og blitt sett ned på. I eldre tider var det jo slik at de som hadde gjort en forbrytelse eller noe sånt, eller gjort noe galt, stjålet et sumpelim eller to, eller en saueskrott, lammeskrott eller noe sånt, ble sendt på tvangsarbeid og opp til Finnmark og vel opp til Vardøhus festning blant annet. Og vi har jo prosessen med heksebrenning som skjedde der på ute ved Vardø og sånt, som også viser en del av holdningen til oss her nord. Nå var det jo slik at hvertfall var det tid ut for å, ja, 1400-1500-1600-tallet, så mente man at jo lenger nord man kom i Europa, og ikke minst opp til Finnmark, så var det der djevelen og ondskapen holdt til. Jo kaldere det var, jo verre var det, og mer gale mennesker var det som hadde tilhold her oppe. Og det var jo filosofer og sånt i Frankrike og sånt, som var helt overbevist at slik var det faktisk. Så holdningen til oss her oppe har vært ganske massiv, grusomt, og vi har blitt sett ned på og behandlet som mer eller mindre idioter i eldre tid. Så her er det mye kritikkverdig som vi ikke skal legge skjul på når det gjelder hvordan vi er behandlet i generasjoner og århundrer, og spesielt minnes på en dag som denne 17. mai i 2017. Det er i hvert fall min oppriktige mening og tanker at det bør ikke en sette lokk på, men hele tatt vi påminner på hvordan vi er blitt behandlet, og ikke som en del av den norske stat og dette landet. Ja, men da tror jeg skal avslutte her med denne 17. mai-talen, påminnelsen og det hele, og kanskje finne på å stelle meg litt, ta et litt i bad eller noe sånt, og vaske hår og pusse tenner og finne noe bedre klær å ha på seg, før eventuelt dra ned på kroa for å få meg et middagsmåltid der. Vel, så da takker jeg for meg så langt og ønsker dere fortsatt en fin og trivelig 17. mai og feiring av dagen. Så hei da!